Norske sjøfolk er viktig for maritim næring, og spesielt den landbaserte maritime næringen. Vi har jo flere av våre folk som har folk som seiler ute, og har dem som kompiser, og så får de tilbakemeldinger, og da er det ufiltrerte tilbakemeldinger, da er det sånn det fungerer. Det er ikke sånn at nå må jeg være litt snill med han, og så litt tøff, litt, men da er det sånn, nei, dette fungerte, dette fungerte ikke, dette var helt på trynet, bare glemme. Slik at en designer har kanskje en kompis som seiler ute, og får da en veldig stor nærhet til hvordan fungerer det? Hvor fungerte disse løsningene vi designet eller vi bygde? Og så kan han ta med seg det i neste gang i forhold til å designe enda bedre skip. Kvevel Maritime har veldig mange tidligere sjøfolk. Jeg har ikke det nøyaktige antallet, men vi har både i ledelse og i alle deler av bedriften, så er det folk som gjennom et livsløp har hatt perioder på et fartøy. Noen i lengre tid og med sertifikat og papir intakt, andre som en del av bakgrunnen. Ja, min erfaring fra sjøs, det er jo både innen cruise, fiskeri, seismikk, offshore. Den er veldig grei å dra med, så du ser kanskje enkle løsninger på bruløsninger for eksempel. Dekksarrangement på båter har du klar formening om. Så erfaringen fører til at du lettere kan spesifisere produkter gjerne, og være med på det videreutviklet. Den store erfaringen, i og med at jeg jobber på Kleven, så har vi bygget spesialskip for oljeindustrien. Så er jo det en plass som jeg har jobbet i flere år selv som maskinist i Nordsjøen. Så jeg vet hvor systemet fungerer, hvor båtene fungerer. Og videre så kan jeg terminologien. Jeg har lett for å kommunisere med mannskap og site-team som er her på Kleven. Og det er en stor forskjell for oss. Ja, men sjømann velger å forlate havet og begynne å jobbe på land, så er det mange muligheter, både innen skolevesen, klasseselskap, verft kan gjerne dra nytte av den kompetansen du sitter på. Så er det mange muligheter for en sjømann om man velger å gå i land. Norske sjøfolk er viktig i Rolls-Royce og næringen for øvrig, fordi at det binder sammen vår del av industrien med sluttbrukerne, som er disse sjøfolket som bruker vårt utstyr dag ut og dag inn, 24 timer i døgnet. Og den tilbakemeldingen, den er særdeles viktig for at vi skal kunne bli enda bedre i forhold til å oppfylle kravene der. I den erfaringen jeg har fra sjøs, er det godt å ha det med seg som ballast når du diskuterer med kunder i det vær og båtene skal operere i under gitte forhold, og vite da at båtene fungerer, det utstyret som er ombord, det fungerer. Hvis den norske sjømannen forsvinner, så vil det ha en negativ betydning for sammensetningen av dine verdikjeder, som vi er helt avhengige av å ha så vital som overhovedet mulig for å få dette her til å fungere optimalt. Et framtidsbilde der vi ikke lenger har sjøfolk i dette landet er nesten utenkelig, og det er jo helt sentralt, det er knyttet til veldig mye av den verdiskapingen som vi står for. Så det å tenke seg i en sånn situasjon, det er nesten helt umulig. Og vi må selvfølgelig arbeide for å sikre at det ikke skjer. Vi må ha norske sjøfolk, vi må ha norske fartøy, norske rederi og norsk maritim industri.